Det er ikke hver dag at lytterommet like lekkert som utstyret. Vi snakker om en Maserati som har et Sonus Faber-anlegg. Vi skal inn og se på anlegget. Ja, det er lett å bli mer imponert av bilen enn av anlegget når man setter seg inn i en Maserati med masse lekkert skinn, masse lekre detaljer. Men det er jo selvfølgelig lyd det dreier seg om når vi er Stereo Plus. Vi driver ikke og kjører biler for å kjøre biler. Vi driver og kjører biler for å høre på stereoanlegg. Denne bilen er ganske spesiell. Den har en forsterkerkraft på 1285 watt, fordelt på 2 DSP-styrte forsterkere. Ja, det er jo kanskje ikke så spesielt, men det som er veldig spesielt er at denne bilen har veldig mye høyttalere som er høyt oppe. Det løfter lydbildet, eller bør i hvert fall løfte lydbildet. Og når man kjører dette med DSP, 21 høyttalere, så er det en viss mulighet for at man faktisk da klarer å skape et realistisk lydbilde foran deg. Det skal bli spennende å se om de gjør det. I denne bilen så har man brukt silkedomer fra Sonus Faber, og man har også ganske sånn klart Sonus Faber-design på høyttalerne inne. Men vi savner jo selvfølgelig litt av det treverket som Sonus Faber er så kjent for. Ja, og så kan man da styre litt lyden som man vil. Man bare går inn her, trykker, og så kommer det opp en grafisk equalizer som du kan røre på. Det beste er jo selvfølgelig å ha den helt flatt. Eller så kan man da velge en spesiell innstilling. Man har da en innstilling som heter Extrema. Ja, du husker sikkert de høyttalerne til Sonus Faber. Den legger på litt ekstra dunk i bassen. Og det er jo hyggelig av og til. Selv om jeg liker å ha det flatt. Da skal jeg høre. Vi fikk en liten prøvelytt. Og det var veldig fascinerende, fordi at lydbildet var veldig rett foran oss. Og man hadde vokalen rett foran der, men egentlig så var det ganske lite. Men fascinerende måte å presentere musikken på i en bil, hvor det ellers kanskje blir litt sånn grisete foran her, hvor du ikke helt vet hvor vokalisten står og bandet står og sånt. Her får du det ryddig presentert, men på et ganske lite område. Ratka Tonef låt helt fantastisk, kjempefin stemmeklang. Man hørte piano med god tyngde. Prøvde litt storband med Big Pat Band. Det var også kjempestas, med god tyngde og god blås. Men det er klart, man får jo ikke så rå saks og så rå trompeter som man får på et stueanlegg, men allikevel ganske nært. Jeg liker jo R&B og hiphop, det vet jo mange, og det kommer litt til kort på dette anlegget. Da blir det litt mye grøt i bassen. Man føler at det ikke helt henger med. Så hvis du spiller høyt, mye bass, kanskje ikke helt anlegget for deg, men hvis man spiller litt lavere, kanskje ikke har så bassrik musikk, så er det helt fantastisk. Av og til så blir man litt nysgjerrig på hva mer som bor i et anlegg, så jeg måtte prøve en gang til med Sonus Faber-anlegget i Maseratien. Og da prøvde jeg litt forskjellige innstillinger. Og det viser seg at man kan skru av surround-sounden helt i anlegget, og da klares mye opp. Da blir definisjonen foran deg bedre. En av de tingene som er virkelig fordel ved å kutte ut surround-sounden er at man bare får bass foran hos meg. Og vi vet jo at vi hi-fi-folk, vi liker å bare underholde selv, ikke underholde resten av familien. Og da blir det sånn at du kan kjøre volumet litt høyere og få litt bedre bass. Den er ikke fenomenal, det er ikke akkurat sånn at det sparker nedover, men det blir mye bedre enn det var første gang jeg hørte det. Så fra dag 2, litt mer tommelom fra Ståle.
Vil du ha flere videoer som dette? Husk å trykke like og abonner på vår kanal.